this with me. First blood Fekka. Hey, run. Heron fire. Heron Fekka's fire, yeah. Let's try to get here, son. No! Well, come on. No! I'm a twitcher! Fuck, I did. Så jeg skulle etter et sekund. Et sekund! Åtta kills! Shit, man. Gå og fitte han på den knife, gå og fitte han på den knife, gå og fitte, gå og fitte, gå og fitte, ja! Nei, jeg er oppe! Fuck you! Spasser det. Det var sånn, ja. Ta skjell! Nei! Ja! Douchebag! Hender vi du helt i? Ja, hva skal jeg knife bare for nu? Det var god. Camp bare? Camp bare? Njoo! Fim! Hender vi du? Nå, nå vil jeg starte deg. Hva skal du ha? Nefen er grønn, nefen er grønn, nefen er grønn, nefen er grønn. Yay! Forsvarst oss nå! Jeg ser han der, hva? Fuck you! No! No! Oh, the bad. Fuck, the bad. Come on. Come on. It will be suicide. Oh no. Come on. I have a check, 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 I have a check. Sådan! Knife, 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 knife! Aie! Sådan! For helvete, jeg klarer det ikke langt. God fuck. Å fy for det da, det er klart. Få inn to hjernen på denne dag. Tritcher, tritcher! Oh yeah, tritcher. Så får jeg fyra? Så får jeg fyra? Nei. Han tid ikke. Fim! Seg! Fim! Fim! Seks! Hva er det? Døy! Felt du den to at jeg gjepet med? Nei! Nei!